Halla. Hei. Hei. Snakker du norsk? Ja. Gjør du det? Ja. Okay. Kan jeg hjelpe deg med noe? Ja, du har fin kåpe. Tusen takk. Det ser ut som du har kommet ut av dusjen, men ja, det ser så behagelig ut. Takk, det var veldig hyggelig. Ja. I'm 26 years old. Yeah. And I've never had a girlfriend. My project is to get like 100 phone numbers and see what happens after that. You're doing a good job. Thank you. But all right. How do you feel? I feel like I'm about to get 100 phone numbers, but I don't know if it's gonna take just a day. If it's not a day, maybe 24 hours. The excuses are beginning. Yeah. Og så jeg at du gikk litt sakte, så da kanskje du er mer sånn åpen med å snakke. Ja. Ja. Studerer du her, eller? Jeg gjør ikke det, egentlig. Du bare henger rundt her? Jeg har noen gode venner her. Hva gjør du med da? Jeg lager YouTube-underholdning. Gjør du? Egentlig. Ja. Ja. For alle? Det skjult kamera, egentlig. Nei. Nei, søren, nå sa jeg det. Oi. Hva er det nå, da? Er det skjult kamera nå? Ja, men, herregud. Men, for at du er den første jeg snakker med i dag. Ok. Også, så jeg har fått ja. Men det ikke noe hokus pokus da. Jeg har ikke spøkt enda. Jeg var litt så nøye, ok. Can I have your number? My number? Yeah. Okay. Oh. I'm sorry. Yeah. Thank you. Can I have your number? Jeg 26 år da. Har aldri hatt dame. Og det vet jeg ikke hvorfor egentlig. Altså jeg har aldri prøvd eller aldri liksom villet det kanskje. Så i dag så fikk jeg en idé om å, få liksom, å prøve å få 100 telefonnummeret. Og se hvordan, hva som kommer ut av det. Ok. Ja, ja. Ja, men gøy det da. Kan jeg få starte med deg eller? Ja, du kan begynne med meg. Det går bra. Hva heter du? Kristin. Ok, Fred. Hei, hyggelig. Ja. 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 Vil du ha nummeret mitt? Da tar jeg nummeret mitt da. Ja, så får vi se hva som skjer etter det. Ja, du er journalist. Blindern. Ja, kult. Ja, ja, Halla. Jeg skal ikke ha noe bok. Jeg skal ha nummeret ditt, og så skal jeg gå ut herfra. Hva er det? Å nei, må jeg si navnet mitt først. Fred. Ja, hei. Men det går fint uansett. Ok, ja. Da får jeg finne meg en bok. Kan jeg få nummeret ditt? Sånn. Fordi du er deg selv. Ja. 58. Ja. Ja, ok, ok. Men ja, vi lager en sånn video der jeg får 100 telefonnummer, forhåpentligvis da. For jeg har lyst til å vise USA hvor vakkert Norge er. Ja, men så kult. Ja. Ok. Ja, hva heter du? Jeg heter Ida. Hva heter jeg? Det vet jeg ikke. Ok, vil du finne det ut? Nei. Nei? Vil du ikke vite det? Nei, jeg skal hjem. Jeg har kjærlighet. Har du det? Det skjønner jeg. Hæ? Okay. Vil du vite det? And then I saw you. And I was like, I gotta talk to her. Okay. So, now I'm doing it. High five. I don't think my boyfriend would allow that. Okay. Yeah, I don't know how to finish a conversation like that. So I'll just say, all right. Nice to meet you. Hei, kan jeg få nummeret ditt? Can I have your number? Hvorfor skal jeg gi deg nummeret? Because I'm super Fred. Fordi jeg super Fred. Takk. Gotta get the job done. First day is over. I think I'm gonna call the very first girl that I talked to. Hei, Kristin. Det Fred, han du snakket med i sted. Åja, oh, hei, du. Ja. Ja. Hei. Går det bra? Hvordan gikk det da? Fant du masse søte jenter? Ja, masse søte jenter. Men, det ble ikke 100 numre da, som vi hadde tenkt. Det ble det ikke. Du valgte kanskje feil dag da? Jeg tror det. Og så stakk vi til byen etterpå, og her var det jo mørkt. Her var det jo mørkt og kaldt, ikke sant? Men det var mye gøy, altså. Det var mye gøying. Ja. Det var det. Så bra. Men så kom jeg inn i bilen her, og så tenkte jeg, ok, nå har jeg 5 nummer her, men hvem var det som jeg vibet mest med? Og da tenkte jeg på Kristin med kåpa.
Så du vant. Du vant dagens. Ja. Så da vinner du en master konsultasjon med meg over en kopp kaffe på på Espresso House. Nei, ikke med kamera, ikke hvis du vil. Nei, ikke hvis du ikke vil. Ja. Ja. Nei, jeg vet ikke hva jeg er så keen på kamera. Vi kan jo godt ta en kaffe. Det går fint. Ja, da gjør vi det sånn at kamera... Nei, kaffe uten kamera. Ikke kamera med kaffe. Ja. Det går fint. Det kan jeg bli med på. Det sikkert gøy. Ok, hvordan uka din nå? Kanskje jeg kunne gjort det på fredag. Kan jeg sende en melding når jeg finner ut av... På fredag så skal jeg på grøt, men jeg usikker på når det om det på dagtid eller på aften. Jeg kan til og med ta den på formiddagen også. Ja, det kanskje best med å ta den på formiddagen da. Vi sier formiddagen da. Klokka 11. Oi, så tidlig? Det var litt tidlig. 10. Nei, jeg ikke så tidlig. 7. Jeg tenkte kanskje med sånn 2-3 tiden. Ja, for meg så det dag og ikke formiddag. Men jeg gjør det altså, hvis jeg ikke skal på den grøten spesielt. Men kan vi ikke heller bare sende en melding om hva som funker da? Ja, så får vi det til på fredag, det gjør vi. Vi klarer å finne en tid. Det gjør vi. Ok. Det var bra da, det var hyggelig. Ja, gratulerer. Ok, ha det. Ha det. She sounded lovely. Like she sounded very energetic and positive. And she was like, I got a new job. And hint, hint. And they were just like running through that. Didn't care about her new job. Jeg har fått meg en ny jobb, skjønner du, som jeg skal begynne i neste uke. Så jeg vil vite litt om det når jeg må ordne til det. Ok, kult. Yeah. Well, because I already congratulated for winning a date with me, and then congratulating her for her new job would be a little too much, I think. So, but I'll acknowledge it during the date. Only 5 years in the making of becoming a YouTube star, and you actually get a date. Yeah. The original plan was to get 100 phone numbers in a day. I didn't get that far, so it'll just be a project that I'll get finished with at some point in eternity. I'm just gonna do it whenever I want. And the purpose is to see what happens if I get a girlfriend or something. Probably not. It's just an excuse to do more phone number videos. But I hope to do other things too. Pais. Pais. You know what a pais is? I actually meant peace, but now that I said pais, I'm gonna show you what a pais is. It's... Just kidding, that's a pice. Now I'm gonna put you in here. I'm gonna buy a new camera for each video. Put it in here. Like that. Just kidding, you're still here. Still alive, you're still existing. As you know, some of you, I was very shy when I was younger. Do you have any questions about shyness or social anxiety? Confidence stuff, self-esteem stuff? If you have anything that comes to mind that you need help with, please ask me down there in the comments. To make your girlfriend jealous. Yeah, it'll just, yeah. Fuck. Shit.